Folk har jo veldig forskjellige forhold til opprør, så vi har rett og slett oppsøkt noen par, vi, for å sjekke hva slags forhold de har til opprør. Nei, det er artig du nevner det her med opprør, for at Lisa, eller Bitten, som vi kaller det, eller heter det Lise Berit, kaller det for Bitten, ja. Nei, hun var jo veldig opprørsk før da, vet du. Hun var med noe... Så, var med, ja, studentunionen, eller sånn. Vent litt nå, det var en studentforening. Men når du er i opprør, vet du, det er en måte å leve på, altså. Du holder på, du velter ting, du okkuperer hus, du skriver meningen dine på veggen hvor du finner en vegg. Ja, min mor var jo opprør. Hun var på gynekologen. Din mor jobbet på gynekologen. Ja, du, forrige lørdag, vi holdt på til 12, vet du, altså midt på natta. Vi holdt ikke, vi holdt på til 9. Vi hadde vært i Madrid og hilst på, ikke Hitler. Nei, det var ikke det han het. I hva er han het for noen? Ivo Caprino. Ivo Caprino var han het. Ja, men det nye så gikk vi la oss halv 11. Ja, men jeg lå vrei meg, vet du. Jeg var forbannet kvart over ett før jeg fikk... Sånn, men en gang gjorde du det? Jo, jeg tror ikke det den dagen i hvert fall. Vent litt nå, far snakker, og da var det mye bråk. Men du vet den der lille Mickey Mouse nå som er galt da? Vær så glad ting, vet du, så gir jeg ting, og borte blir det. Sånn er det med, jeg vet ikke, når du skal få tid til å drive med opprør nå, jenta mi, da hadde det vært mellom glamour og big bråk. Ja, men jeg... Ja, men, ikke sant? Alvar Flatland? Nei. Hitler, hva heter det? Heter ikke Hitler han? Hitler? Nei, langt. Vi har aldri ikke møtt Hitler, vi. Sitter jo ikke på bordet og prater. Hvis det er noe fint på TV, så er det greit å få med sånn. Det er vel bare drit på TV, se jo ikke på TV. Torsdager da. Apparør og svekste gutter. Og der møtte vi han Hitler. Der, vi har aldri ikke møtt Hitler, vi venn min. Ja, akkurat det der er antikviteter og snurrpiperier. Ja, men du vet, det er fett produsert. Det handler, ja, men det handler om verdier, om de gamle verdiene, så vi kan kjempe for akkurat de to. Jeg hadde jo vært litt fint å se litt på håndgangene, men jeg hadde ikke skadet det. Jeg pleier å si, det skader jo ikke å få med seg et par meninger, gjør det vel. Jeg vet ikke når dette opprører ditt, hva skal jeg? Hun vet ikke selv, vet du. Hun vet det ikke selv.